Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Asylum Challenge her i dag. Aller først så vil jeg bare si ifra at jeg bor midt i byen. Det mye støy her. Av en eller annen grunn så har nabodama bestemt seg for å banke tepper, så hvis det plutselig kommer sånn skikkelig ljoming fra ute, så det på grunn av det. Hun har holdt på ganske lenge nå, så jeg håper at hun ferdig nå, så forhåpentligvis så hører vi det ikke, for du hører det utrolig godt. Men her det jo som vanlig røde behov og natt. Jeg tenker at vi skal prøve å stikke og ta til senga der før noen tar den. Cassie, kan du være? Hvorfor kommer du deg ikke dit? Sikkert på grunn av alt det her. Kan du gå og lete i lommer først? Der kan du sikkert gå og legge deg. Jeg skjønner ikke helt hvorfor hun gikk ut av senga si, men det får nå være helt opp til henne. Hun hadde muligheten til å gå og legge seg, men hun valgte heller å stå opp. Vi mangler jo fortsatt gjerne maleriene våre. Jeg husker ikke helt hva slags andre ambisjonstrekk vi gikk på, for det en stund siden vi har holdt på med det her nå. Det var vel trening, var det ikke det? Jeg mener det var trening vi prøvde oss på. Vi får uansett ikke gjort noen ting med det nå, fordi hun så trøtt, stakkar. Da står hun opp, så kan du flytte deg, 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 kan du seriøst flytte deg? Seriøst, kan, Karin, takk. Seriously? Kan du gå på do imens? Der kommer en seng. Nei, nå har jeg sovet så lenge, så nå kan du flytte å stå opp. Det her tok 100 år. Kan du først gå opp hjernen for der var mat? Men vet du hva? Vi må fortsette her med de her ambisjonene. Det vi da gjør at vi går over på den her igjen. Ok, vi på 5 av 8 timer sammenlagt, så da går vi da. Altså, de 3 siste timene kan vi jo egentlig ta på et treningsstudio. Ok, hva det her for noe? Jeg har virkelig ikke brukt CC i den saven her. Og den meldingen her popper opp hele tiden. Men vi kan gå og trene sammen. De andre trenger litt trening de også. Ufattelig utslitt av å trene. Late simmer hater aktivitet. Selv å løfte opp hjernekontrollen et ork. This sounds like me. Herregud, se på løpemåten til de her. Joho! Hva neste mål nå? Kom til nivå 4 i fysisk form og presse grensen time mens du energisk. Og den kan bli vanskelig med tanke på at vi late. Og så skal vi kjøpe 2 treningsapparater. Det kan jeg egentlig ikke gjøre. Vi får bare gjøre det bare sånn på slutten, bare for å fullføre ambisjonen her. Hvis vi da går opp nå, og så tar vi en energisk dusj, altså en kjapp dusj. Greit, der skulle han inn. Kan vi da gå inn her, ta en kjapp dusj. Ok, hva skjedde der nå? Ta en kjapp dusj her da. Meryl, ta en kjapp dusj der. Herregud, spillet her begynner bare å bli mer og mer bugget. Og så kan vi gå og snakke med Thomas her. Bare sånn for å få opp sosialmålen vår her. Ok, der vi energisk. Så kan vi da gå ned og press grensene nå. Kan du droppe og gjøre de 2 tingene her? Kan du gå opp? Ok, greit. Kan du gå og trene? Så håper jeg at vi holder på den energiske følelsen her. Tviler på det. Da kommer vi til nivå 3 i fysisk form. Nå kan Cassie... Wow! Det så ikke godt ut. Nå kan Cassie trene utholdenhet på trenemelden. Du kan også forske treningstips på datamaskinen. Nå vi slitne her altså. Det på grunn av at vi late? Det egentlig det. Men vi kan prøve allikevel. Gå opp, ta deg en kjapp dusj. Quick, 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 før den popper opp. Hvorfor må de ta dusjene jeg skal ha? Sånn seriøst, det 3 dusjer her. Guri, jeg blir så lei. Ok, det funker ikke. Jeg får ikke trekke energisk mens jeg sliten også. Jeg vet virkelig ikke hvordan jeg skal løse den der. Hun blir på en måte ikke utslitt på den måten på grunn av at hun har det trekket lat. Der, nå vi energisk her. Kan vi da pushe grensen nå? Det vel det vi driver med, tror jeg. Yes. Yes! Vi klarte det! Yeah! Yeah!
next time, buddy! Woo! Å, herregud, det der trodde jeg aldri skulle skje. Så forhåpentligvis nå så klarer vi også å komme oss opp til nivå 4. Det tror jeg at vi skal prøve å ha som mål før vi drar herifra nå i dag. Der får vi også en trener nå, så det er jo av å ha en mentor. Cassie får mer ut av løftingen med alle tipsene. Supert! Hvordan går det med de andre her egentlig? Hun sovna i et litt sekund der. Han driver og prøver seg på Eliza. Deler av de har gått ut i bare håndkle. Hvorfor er jeg ikke overrasket engang? Cassie er for ukomfortabel til å trene videre her. Ja, men vet du hva? Jeg tror kanskje at vi reiser hjem nå. Nå er vi så ukomfortable. Vi er trøtte, vi er sultne. Folk driver og slokner på gulvet her. Så jeg tror kanskje det er greit å reise hjem igjen nå. Der kom den beskjeden igjen. Jeg fatter det virkelig ikke. Er det på grunn av håret til Chrissy Cat Lady kanskje? At det er den som tuller til? Hvis du løper nå. Åh nei, vi kommer oss ikke inn på grunn av døra her. Kan vi låse opp den? Og så bare slipper vi alle sammen inn her. Så går du og legger deg igjen. Kom igjen da. Du bør kjappe. Du får ikke den senga der. Sånn, er alle sammen inne nå? Nei, ikke alle. Kan du, Bjørg? Get up. Sånn, da er alle inne her nå. Så da tar vi da og løser døren for alle. Hun er egentlig støl av å trene. Men vi må bare få prøvd å få pushe her litt. Sånn at vi kommer oss opp til nivå 4. Vi kan ikke fortsette med å trene nå, på grunn av at vi er så ukomfortable. Det er skittent rundt her, og hun er sulten, og hun er sliten, på grunn av at hun er lat. Jeg vil så gjerne bare få ferdig den delambisjonen vi er på her nå. For da har vi egentlig kommet ganske langt på kroppsbygger, for da er vi allerede halvveis igjennom. Lage et gruppemåltid, det kan vi få til etterpå. Men først så skal vi bare komme oss gjennom de 8 små prosentene her. 7, 6, 5, 4... 3, 2, 1. Ok, vi går over 100. Hvis jeg nå prøver å... Den buggen her også. Om du går av tredjemølla, hvilken prosent er vi på da? Kan du gå av tredjemølla? Cassie, kan du gå av tredjemølla? Cassie, seriøst? 100%. Ok, så hvis du da tar ut... Nei, trene... Der ja! Der kom vi til nivå 4 i fysisk form. Nå kan Cassie trene på boksing med sandsekken. Hun kan også løfte tungt med treningsmaskinen. Hva er det siste vi mangler her nå? Det er de 2 treningsapparatene. Så vi må bare kjøpe 1, og så selger vi den etterpå. Jeg må bare gjøre det sånn at jeg ikke glemmer det her. Fordi det er en sånn ting jeg fort kan gjøre. Da går vi inn under aktiviteter og ferdigheter, og så er det da den aktive delen her. Går det greit kanskje med bare en sånn den? Noen tror? Yes, der ble vi ferdig med den. Så da fullfører vi da resten her senere. Men da vil jeg uansett få takke for meg for den gangen her. Er du ny på kanalen her, så ikke glem å subscribe meg. Liker du det jeg legger ut, så ikke glem å legge igjen en tommel opp. Og jeg har veldig lyst til å utfordre dere i den episoden her. Vi pleier å ligge på sånn ca. 7-8 likes på hver eneste video. Klarer vi 10 i denne videoen her, så kom igjen, legg igjen en tommel opp. Og legg gjerne igjen en kommentar også for å vise spor etter deg. Men da vil jeg uansett få takke meg for i dag, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!